I denne delen skal vi se på ulike typer video. Og vi har valgt å dele det inn i to kategorier. Den ene er videotypen som er selve opptaksmediet, sånn som for eksempel en mobiltelefon, eller videotyper som skapes i post-production, altså i programvare. Når vi snakker om ulike typer video, så er det med tanke på at disse typene video skal du kunne lage selv. I kategorien til venstre så trenger du det produktet, den devicen, for å spille inn den type video. I kategorien til høyre så trenger du ofte en spesiell programvare for å lage den typen video. Vi ser for oss at vi nå er gjennom disse første delene allerede i denne modulen knyttet til hvordan du gjør opptak med mobiltelefon, webkamera, profesjonelt studioopptak osv. Og i resten av modulen så skal vi prøve å lage litt how to do videoer for deg, hvordan kan du lage denne type videoer. Vi vil gå mer inn på de typer videoer som vi tenker at det er realistisk at du skal kunne lage, og litt mindre på de som er litt mer profesjonelle og du sannsynligvis trenger hjelp for å lage på egen hånd.